Hallo! Hei. Jeg tenkte bare vi skulle fortelle litt om hva som skjedde med Tore og meg i går, da vi var ute og filmet en liten snutt. Det som skjedde var at jeg fikk et kutt i øret. Jeg ble klippet et hakk i det øret her da. Frostblødde. Ganske dramatisk. Med meg så skjedde det at jeg skulle farge håret mitt rødt, og da skulle jeg farge det med en slags mos som skulle gå ut igjen når jeg dusjet. Men det gjorde det ikke, så nå har jeg en slags sånn trygdesveis med rød spetter i. Ja, Tor har vært til flere behandlinger for å få ut rødfargen. Foreløpig ikke lykkes. Men utover det så har vi ingen sykdommer eller lidelser. Ha det bra! Ha det bra!